You'll never feel happy. No, you won't. Until you try. You'll never feel happy. Hei, hvem er du? Nina. Ja. Hyggelig. Hva gjør du nå? Du blåser opp ballonger? Jeg knyter på tråden. Ja, på ballongen da, så vi skal da henge opp på tider. Mm. I sammenheng med superlørdag? Ja, vi må pynte litt da, vet du. Ja. Superlørdag! Superlørdag! Astrid? Ja. Hei, hei. Hei. Her har vi storgjengen vår. Vi skal henge opp stoler. Henge opp, hører du? Vi skal sette på plass stoler. For at dere skal få sitte i dag. I morgen. Ja. Vi skal sette opp telt, og vi skal ha hoppeslott, og spise is og vafler og... Sant, Astrid? Ja. Bra. Hei, Linda. Hei. Hva driver du med i dag? Nå forbereder vi litt ansiktsmaling, sånn at barna skal få fine mange fargerike ansikter da i morgen på Superlørdag. Det er flott. Det kan barna glede seg til. Stell dere i kø hos Linda. Astrid! Med kaffe. Action, ja! Action! Ja. Hei, Steffen. Hei. Hei. Du har sminket deg litt nå. Ja. Skal du være med på ansiktsmaling i morgen? Kanskje. Ja. Du ser opp for deg. Ja. Kristoffer sitter nå og blir mart. Han er pirat, kan du se. Han er pirat. Det kjører vi. Ja. Det er blåveis. Det skal få seg blåveis. Og med det vil jeg bare takke for oss. Så ses vi på Superlørdag! I don't know.